I dag er vi altså havnet i Trondheim by, så nå sitter jeg her på Skansen, sent, og vi kommer til onsdagskveld. Jeg må begynne å tenke også hvilken dag det er. Jeg blir døgnvild når jeg kjører disse båtturene. Ja, altså, og ferra nedover Trondheimsfjorden i dag, det var ikke akkurat sånn høydere, vi må, kan ikke kalle det det, men en grei tur å komme seg fram på i en forhold til en transportdistanse. Vi var liksom ikke noe sånn at vi hadde noe planlagt å gjøre mål, men plutselig så kom vi på at lettmatrosen skal jo konfirmeres i august. Så dermed har vi fått gjort unna og kjøpt konfirmasjonsdressen. Så jeg og Sigurd raset inn til byen og fikk gjort ferdig det viktige ærendet. Og da følte han seg nesten som i gammelværtida, når frøværingene sikkert for inn til byen for å gjøre de store innkjøpene. Og det har vi altså gjort. Så ellers så har vi leika, ja. Altså, vi har jo gjort det også, vært i urbane strøk, er det det heter, og kjøpt Peppes pizza. Ja, altså er man i byen, så er man i byen. Og han Sigurd feirer selveste konfirmasjonsdresskjøpet med banansplitt på Egon. Sånn er det, og sånn må det bli. I kveld har vi gått en fin liten tur her på Skansen, bort et lite artig. Det er litt fyr, ser det som et lite mumihus, eller det ene av seg her som bor i Mumidalen, helt nede ved stranda, nå kommer ikke jeg på hva han heter. Men han bor nesten i et sånt hus, så det er jo litt en koselig. Fint lys og fin stemning i Trondheim i kveld. Så nå skal vi videre. Vi skal faktisk få familiebesøk helt til Levanger. Så i år blir det altså skikkelig. Skikkelig sånn Trondheims, ikke Trondheim, Trøndelags tur vi drar på. Så bli med videre hvis du vil. Håper vi på at det kanskje kan være litt artigere med båtturen. Men da, vi tar det som det kommer. Nå er det viktigast at vi skal besøke familien vår i Levanger. Helt til slutt så vil jeg si litt om noe av musikken jeg spiller. Jeg har med meg noe musikk fra visegruppa jeg var med for en stund siden, som heter Flomål. Det er sanger som er laget av Hans Anton Grønskag og Magne Romestrand, to som da bor på Frøya. Jeg har med meg, det er ikke så mange, men denne gangen her så har jeg med meg en vise som heter «Det skulle ha vært i fjor det». Så handler det egentlig om en gutt i forhold til Titran-spelet, som da er fra Titran-ulykka utenfor Titran. I 1899, som det er laget et spill rundt. Og der synger de altså «Det skulle ha vært i fjor». Det er da en ung gutt som er med i spillet. Og han er da, var konfirmert i fjor. Nå skal han sikkert altså konfirmeres i år. Men neste år så kan han jo da synge den sangen der. «Det skulle ha vært i fjor». Så den blir med litt grann nå da. Nå når vi skal ha liten visning av konfirmasjonsdressen hans. Sånn. Det skulle ha vært i fjor det, at
jeg var 15 år. Hadde sauma sko og mørsk buks og huv og nykløpt hår. Det skulle ha vært i fjor det, at jeg var arbeidskar. Og hadde vært konfirmert, og at klokkas beste far. I år spreng det inn og byveik, ned i fjæra steinene her. Det er bare en gammel aksel, som står der og kjerra brer. Nå går jeg aller på kaja, og kikker når båten kjem. Det er alt for sent på hausten, og i fjor kjem aller igjen. Jeg tenker på Adam i Bibelen, han havest i kjellerdress. Da hun Eva for og småsprang, der i fjæra i paradis. Han var vist ikke konfirmert heller, og ikke han klokkas far. Men hun Eva var vel ikke byfrøken, hun og han Adam var regnet som kar. Det skulle vært i fjor det, med paradis og sang. Nå hamler jeg båt mot landet, mens tida ror seg fram. Det skulle ha vært i fjor det, med paradis og sang. Nå hamler jeg båt mot landet, mens tida ror seg fram. Pizza! Ja, det er jammepizza! Og så har jeg ditt.